Hei, jeg heter Kurt Utsi. For tida så bor jeg i Børselv. Jeg er jo født i Lakselv og bodd her i mine første leveår. Så flyttet vi til en plass som heter Mårnes. Det er jo det jeg husker. Når jeg begynte å huske, ble så gammel at jeg begynte å huske. Så hadde jeg jo litt lyst til å fortelle litt om den barndommen min. Dette var jo en tid før mobiltelefoner, og jeg vet ikke om barnevernet var oppfunnet da, eller vi hadde jo ingenting. Eller vi hadde jo egentlig mye, men i forhold til dagens standard så vi tilbrang jo tida ute. Det var ikke noe å gjøre inne, og vi fikk jo heller ikke lov å være inne, for vi var jo mye folk. Vi bodde jo i sånn her typisk sånn gjenreisningshus med besteforeldre, onkler og så videre. Så det var jo, kan tenke meg 11-12 personer i det huset, med 2 soverom oppe på loftet. Så det var jo alle plasser det gikk an til å sove, det ble jo brukt stua. Og i min barndom, så, i og med at vi måtte være så mye ute, så har jo naturen vært en stor del, har hatt en stor betydning for meg. Så vi var jo, på sommeren så var vi jo enten vi har en elv der som heter Olderelva eller Fjellma og fisket ørret. På enkelte ganger sånn på lørdagskveldene og vi kjedet oss, vi har jo ikke TV og ingenting, så det eneste vi hadde, det var jo radioen. Så vi hørte jo på barnetimen. Ja, og så sprang vi til naboen, så barne-TV, så var det hjem igjen. Og så var det å være ute. Så når vi fikk lyst på noe godt, så tok jeg av broren min og søsteren min og for bak stabburet og grov opp noen makk. Og så sprang vi ned til Olderelva, som det heter. Og der er en gammel bru som vi pleide å ligge opp på og se ned. Så ved den brua så hadde vi jo selvfølgelig snørestump og så makkangel på. Så da var det å pirke opp småørret fra elva og springe hjem. På tur hjem, spesielt i juni måned, så var det å plukke med seg gressløk. Men vi fikk jo ikke gå inn da, eller vi ville jo ikke gå inn da. Så vi for rett til Vesåta, for ved Vesåta så var det en gammel kjøkkenovn som var byttet ut inne. Og inne i den ovnen, i stekeovnen, så hadde vi stekepanne, salt og smør. Og så var det å sprøsteke ørret midt på natta og spise. Det var potetgull for oss. Så det var jo sommerstid på Mårnes. En annen artig opplevelse vi hadde, det var første gangen vi hadde fått lov til å gå til en plass som heter Eilegasdalen. Det var langt å gå dit, det var vel 8 kilometer. Vi hadde omsider blitt så store at vi fikk lov. Da gikk jeg i første klasse, jeg var ikke gamle karen. Broren min, han gikk i andre, og så hadde vi et søskenbarn som skulle passe på oss, han gikk i 3. klasse. Så vi pakket og sekkene, og hadde sånn der skoleransel, sånn firkantet sak, som bitteliten, så alt hang jo, mesteparten hang jo på yttersiden når man var pakket ferdig. Men jeg husker jeg fikk skryt for å ha pakket den her teppeposen min. Den ble liten, så surret fast opp på den der skoleveska. Og siste formaning før vi for, etter at de voksne hadde fortalt oss veien, og pekte, dit skal vi. Det var, vær forsiktig med båten. Den hadde vi også fått låne. Bestefar hadde laget tidligere en sinkpram. Det var ingen flytekamera, og noe sånne der ting i den. Så
får man vann i den, så det jo bare en vei, det rett ned. Og vi gikk. Så det var litt moro sånn. Oppoverturen, den gikk jo veldig greit. Vi slo opp telt og fisket. Jeg husker vi fikk, det var 6 svære sjøørret. Jeg er ikke sikker på om de hadde vært så store i dag, men det kan jo være at de var store fordi jeg var så liten da. Men de var store. Og vi guttene, vi fisket jo hele natta. Teltet, det var bare med for syns skyld, så vi sov jo ikke den natta. Så før vi startet ned, så var det å spise litt grann mat. Og den provianten vi hadde med oss, det var kaffe og en halv brød, smør og sukkerbiter. Så det vi gjorde, det var å smøre de brødskivene og trykke sukkerbiter inn i brød, også med kaffe til. Kjempegodt. Nedoverturen, den var grusom, husker jeg. Jeg var trøtt som en strømpe og liten guttepjokk. Kom nedover, så det var den siste pausen, så jeg var så sliten. Vi så huset nede på morgenen, så når endelig han eldste karen sa, nei, nå tar vi pause. Så jeg satt meg ned og sovnet. Da var jeg trøtt. Så jeg husker enda, han vekte meg, Kurt, nå skal vi gå videre. Ja, så det var å stavre seg hjem på. Men det siste man hadde av krefter, det var jo 8 kilometer hver vei. Og det er jo litt grann rart, eller kanskje ikke så rart, men han har snakket med min mor i ettertid også. Og så, hvordan i all verden fikk vi lov til det? Unga hadde vært i dag, hun hadde jo blitt buret inn, og vi på barnehjem, og hva verre her? Nei, sier hun, det var helt vanlig det. Hun og alle de andre, bestemor og faren min og alle, de stolte på oss at vi klarte oss. Så det var litt spesielt. Men det er jo på morgenen, så det var ikke bare fisking hele tiden. Spesielt sommertid, da snudde vi døgnet totalt. Sånn fra våken til de voksne stod opp. Da ble det litt kjedelig. Så sov vi også. Natta, det var våres tid. Så vi hadde jo, utenom fisketurene, så hadde vi jo utallige fotballkamper. Og det var jo mye folk på morgenestad. Og så var det jo folk videre innover fjorden som vi også spilte litt fotball med. Så det var litt spesielt. Harde kamper i midnattssol. Det var moro. Så ellers sånn fritidssysler som vi hadde, det var jo å snike oss inn i høylåven. Det var jo ikke helt lov. Jeg husker bestefar, han var streng på det der. Dere får ikke lov. For da tramper vi høye ned, og da kan det bli ødelagt. Men det lar jeg med det, så hver gang han kom opp med det, dere får ikke lov å gå dit. Hva gjorde vi? Rett dit. Og så var vi jo kjempeuskyldige når vi kom inn igjen, og den påstod vi hadde vært inn på høylåven. Nei, da har vi ikke sånn høydottene stakk ut overalt. Men naboen, han hadde jo svært fjøs med loft også, så der var jo paradis, og der fikk vi lov å herje. Så hente springfart fra øverste etasje og hoppe ned i høyere i første etasje, det var stort. Ja, så den her gleden av naturen, den har faktisk fulgt meg hele tida. Hvis jeg hopper litt fremover i tida, da vi flyttet jo inn til Lakselv i høsten 73, tror jeg det var. Da fortsatte jeg jo i samme spor. Da hadde vi jo
Da hadde vi jo også omsider fått TV i huset, det hadde vi jo ikke før oss, men vi så ikke så mye på det, i hvert fall ikke på sommeren. Jeg hadde en kompis rett over gata der hvor vi bodde, så vi ble jo beste kompiser med en gang. Han hadde jo akkurat de samme interessene som meg. Så hver fredag etter skoletid, så var det å pakke sekken og tilfjells, sommer som vinter. Det var moro. Vi hadde aldri fritidsproblemer. Det holdt jeg faktisk på med til jeg gikk på ungdomsskolen, jeg og han da. Men så fikk vi andre interesser, og da dabbet det litt grann av. Vi fant ut at oi, det finnes jo jenter også i verden. Hadde jo en litt artig episode også, da var det vi startet fra Lakselv på en sent fredags ettermiddag etter skolen, og 16-20 minusgrader. Vi labba opp i Lemmivarra. Så det var kommet ganske mye snø da, så vi måtte over en bekk. Og der lå det en stokk. Jeg over der, og så mistet jeg taket, og nedi så sto jeg med vann helt til livet. Og det var kaldt. Så vi lurte på, skal vi snu? Nei, sier jeg, vi er omtrent halvveis, vi gir gass. Vi kom frem, vi hadde en gamme der oppe i Lemmivarre, og kom frem der og fikk fyr i ovnen. Jeg tok av med den buksa, den sto av seg selv, den var bare bevegelig i knærne og i hoftepartiet. Det var en smule kjølig. Ja, tilbake igjen til Mårnes og min barndom, så når vi ikke var på fjellet eller i elva, så var vi jo mye hjemme og lekte. Og spesielt en episode som jeg husker, og den er litt spesiell, fordi den gangen så var det lov å si neger. Det er jo ikke mer lov i dag. Og eldstesøsteren min hadde en negerdukke, som vi kalte det da. Og det som er litt rart, for det var ingen som hadde fortalt oss at neger, at det var noe eget. Det er godt mulig de voksne har kommet med noe sånt. Men en vakker sommerkveld, jeg og broren min, vi fant ut at nå er det nok. Nå skal vi ta den negerdukka til søsteren min. Så vi var i kjøkkenet og så hentet hver vår kjøkkenkniv. Det var litt grusomt gjort av oss da, men barn er barn. Så kidnappet vi negerdukka og for bak stabburet med den, og så slaktet vi den og grov den ned. Så det her har jeg ikke tort å fortalt for noen år siden til søsteren min, og hun har lurt på hvor i alle verden den dukka ble av. Men som sagt, det er veldig, veldig rart hvordan man allerede da, uten påvirkning av sosiale medier, TV eller noe sånt, at man hadde de holdningene. Det synes jeg er litt underlig. Noen steds må vi jo ha lært det. Men. Andre sånne litt mer hyggeligere saker. Det er kanskje ikke så hyggelig for oss som var unger. Det var jo juletider. Det så man jo bestandig frem til. Det var masse god mat og gaver. Og vi fikk jo veldig mye sånne her leker med sånne her fløyter som man klemte på dem, så tuta det. Og hadde jo var jo mange folk i huset, så han eldste onkelen min, han kunne godta det på julaften. Men hver første juledag vi stod opp, så virket ingen av lekene mer. Det var ikke noe lyd i dem, men resten virket på dem. Vi så jo hva han hadde gjort. Han hadde knekt fyrstikken i den der fløytedelen for å få dem til å bli stille. Men vi ble jo vant til det, så det var ikke noe. Det var moro.
Ja, jeg har jo snakket litt grann om juletider og mat, og så jeg har jo en historie til, men før den historien der så er det jo noe som jeg har tenkt i ettertid lenge på. Vi hadde en verdefamilie som pleide å komme og bytte reinkjøtt mot sjøfisk. Men av en eller annen merkelig grunn, så jeg kan ikke minnes at jeg noen gang har fått reinkjøtt når jeg var liten. Så jeg er sikker på de voksne, de jagde oss i seng og satt der og gasset seg på natterstid, kvelds- og natterstid. Det er min teori. Men det var ikke det jeg skulle fortelle. Jeg skulle fortelle litt om internatlivet. Vi bodde jo 2 mil unna skolen her i Børset, så vi ble sendt på internatskole da fra 1. klasse. Jeg gikk her i 2 år, 1. og 2. klasse. Det var jo matstellet, det var jo litt grann annerledes enn det var man vant til. Og noe av det fæleste jeg har vært borti, det var jo fredagen, for da var det grøt kokt på gammel melk, så det lukta jo spy og smakte pyton. Så jeg pleide jo å gjemme meg på soverommet under senga eller noe sånt. Når man hørte matklokka ringte inn, så den ringte jo ut også, den matklokka. Så da var det å hoppe ut gjennom vinduet, og så springe over brua til landhallen her Eriksen og Vik, for da hadde vi, det var da ukepengene for, jeg hadde 5 i ukepenger. Så var det å kjøpe seg en is og så en liten pose med peanøtter. Det var knall i stedet for den grøten. Vi hadde jo en annen gang også, da hadde vi fått rødgrøt til dessert. Og det var jo sånn at du måtte spise alt. Så jeg satt der, og jeg er sikker på den var også kokt på gammel melk. Og det var ikke noe særlig appetittsvekkende, den lukta. Så jeg satt der med det der jævla grøtfatet foran meg og ventet til matklokka ringer ut. Og da hørte denne matklokka at han ringte, så jeg bare sprang av gårde, og så gjemte jeg meg. Og den var jo leit da, så kommer det en annen kar. Han gikk i klassen over meg, så han hadde funnet meg sånn. «Åja, er det her du er?» Men jeg skal ikke si noe hvor du har gjemt deg. Så forsvant han, og så gikk det noen minutter, så kommer han først der også med 2 av de her hushjelpene, som kalte dem, bak seg, og så peker han, der er han. Så da var det jo ned på kjøkkenet, inn på kontoret, og så tvang de i meg den der jækla rødgrøten. Fy og fy. Det har jeg jo også, det torde jeg jo ikke si hjemme heller da, sånn, men det er jo ikke for mange år siden, så fortalte det til mor min, så hun sa, ja, men hvorfor i all verden sa du ikke fra til meg den gang? Nei, man skulle jo ikke si fra om sånt. Så det var matstellet på Børselv skole, internatskole. Men bevares, det var jo mye moroting også. Vi var jo lag med alle kompisene døgnet rundt fra søndagskveld til fredags ettermiddag, når bussen gikk utover Mårnes og Brenna. Spesielt på våren så hadde vi jo mye moro, for det var en sånn bekk som gikk rant forbi skolen. Og vi hadde funnet noen sånne her treesker som vi lagde båt av. Så hver ettermiddag var vi jo søkkevåt. Men de hadde veldig mye støvler og sokker og ekstra klær der som vi fikk låne. Det var mye sprell. Vi hadde jo også hver dag sånn lekselesing. Først skoledag, og så var det middag, og så var det lekselesing. Så jeg har suttet mange ganger i klasserommet og så skrevet 50 ganger på tavla. Jeg skal aldri komme for sent til lekselesninga igjen. 50 ganger, så kunne man gå ut igjen. Neste dag var det glemt.
på Mårnes så hadde jo bestefar gått til innkjøp av en tohjulstraktor. Den var grønn og liten. Vi kalte den for plømmen, fordi den hadde sånn lyd når den gikk. Og vi gutter maste, kan ikke vi få kjøre den? Og de voksne, de ga jo klar beskjed. Når dere starter den, klarer å få start på den, så skal dere få lov. Og vi var jo 3 gutter der og prøvde å dra den i gang. Og den der var grusom, for hvis du ikke dro hardt nok, så slo den tilbake. Så da var det forhodet rett i styret, sånn bang. Men vi klarte til slutt da, med felles anstrengelse å få start på den, så den hadde vi mye moro med. En livsfarlig sak, egentlig, for den hadde jo ikke bremser heller. Så vi pleide også å kjøre fra huset og så ned i fjæra, ned til båten. Der var det en bratt bakke nedover. Så det var å sette den i første gir og så kjøre med motorbrems nedover, tunga rett i munnen. Over en sånn smal bru og helt ned. Og så var det om å gjøre å stoppe for sjøen. Men det gikk bra. Når vi ble litt eldre, jeg husker ikke hvor gammel, når vi klarte å rekke ned når vi satt på mopeden, der var det samme prosedyre, ja. Får vi start på den, så kan vi låne den. Og jeg var ikke mange år gammel, da jeg kan tippe 10-11 år gangen. Og da fikk vi lov å kjøre fra Mårnes til Børselv for å fære på butikken og drikke litt kakao. Da var man stor. Så det var min mopedkarriere. Så jeg tror jeg gjorde meg ferdig med mopedkjøringa. Jeg var jo i Lakselv da jeg ble ungdom, jeg hadde ikke moped.